det bra? Kjempe. Bra, Nina Madde. Det der to 14-åringer kødder du med meg, eller? Åja. Jeg må slutte å ligge med han. Altså, jeg går rundt og angster hele tiden for at folk skal få vite om det. Sykt at vi på do. Jeg ikke på do, men jeg på do. Fan, bra jobba. Vi må nesten stikke vi nå. Altså, bare gutta. Tror du skal begynne å gråte, eller noe? Ja, nei. Gråt ikke, det er bestefaren min døde en gang. Hva galt med meg, Jan? Du selvopptatt. Du prøver å kontrollere og endre folk. Og så du så opptatt med å prøve å finne feil hos andre, at ikke engang faller deg inn at det kanskje du som problemet. Jeg mente ikke at du liksom skulle si det. Men, bæsjer du? Jeg 50 år. Jeg kan ikke vane på å bæsje en bolle. Du vet at virkningen går ut etter sånn 15 minutter, ikke sant? Dette ble, altså,